Velkommen tilbake til en ny episode med Når ulven kommer. Det her har begynt å bli en vane nå. Det meg, Hans-Andreas Knudsen. Så her med deg. Svein Øvland, som vanlig. Som vanlig. Og så, som ikke som vanlig, vi har med oss en gjest I dag. Velkommen. Tusen takk. Nikolai Kahn. Vi hadde på forrige episode, så sa jeg at du kom. Og så skulle jeg fortelle alle hvor du jobbet. Mm. Og det gikk bare I stå da. Mm. Kan ikke du si noe om hvor du, hvor finner vi deg nå? Jeg pleier å si at jeg jobber på sykehuset der folk har fysiske sykdommer. Så jeg går tilsyn I somatikken på noe som heter enhet for psykisk helse I somatikken. Ok. Ja. Så da det altså folk som innlagt på sykehuset med vondt her og der, og så går du rundt som psykolog og snakker med dem. Det vi gjør blant annet det, ja. Folk, hvis du har en fysisk sykdom eller innlagt på sykehuset, så kan du også ha psykiatriske symptomer da. Ja. Så vi gjør vurderingsarbeid og henvisninger videre og ja, mye diagnostikk da. Det ikke sant. Mm. Temaet I dag søvn, og du har jobbet med søvn nå, du? Ja, og det gjør jeg for så vidt fortsatt da, jeg vil bare si det. Vi har også litt poliklinikk der folk som har fysiske sykdommer, blant annet sånn smertetilstand og kreftsykdom, som også får søvnvansker da, som jeg har noe sånn særtilbud for da. Ja. Men jeg har jobbet på det som heter søvnklinikken på Østmarka, I ganske mange år, sammen med det her bipolarklinikken da. Ja, ikke sant. Så hvis du har både søvnproblemer, smertelidelse og en psykisk lidelse på toppen, da tenker jeg at det ikke bare gode dager da. Nei, det ligger jo litt I kortene da. Ja, nettopp. Så det ene kan ofte føre til det andre også, kanskje. Ja, det ene kan jo også forverre det andre og sånne ting. Så det som bra med det konseptet vi har her, jo det at vi tenkte vi skulle prøve å ta opp de her temaene da, og så se, det noe, finnes det noen verktøy, finnes det noen redskaper på hvordan man kan jobbe selv med det. Men hvis vi begynner liksom fra scratch da, hvis vi tar søvn. Søvn jo noe vi gjør en tredjedel av livet, nesten. Men vi snakker ikke så mye om det, bortsett fra de dagene vi har hatt dårlig søvn da. Da det mye klaging, men vi snakker ikke så mye om søvn, gjør vi det? Hva egentlig denne søvnen? Det er jo egentlig et kjempeenkelt spørsmål hva søvn og så det et veldig komplisert svar da. Så det mye lettere å definere mange andre ting, men akkurat søvn jo, det ikke noe sånn omforent enhetlig definisjon på det som lett å bare hente fram fra verktøykassa, for du må fort inn I, ok, den andre type hjernebølgeaktivitet, det visse fysiologiske prosesser, og så da vi veldig fort inn på hvorfor vi søver, og hvilken funksjon, og alt mulig sånn da. Så jeg har ikke noen sånn parat definisjon for det klart egentlig. Det en veldig god bok som jeg skrevet som en som heter Matthew Walker, som en veldig god pedagog, men også forsker da, psykolog, som heter Why We Sleep, som flere hundre sider. Så den, der, du kan lese den for svaret på søvn I. Jo, men takk for hjelpen, Nikolai. Det jeg husker på studiet, så var det, hadde vi det veldig artig med å se på sånne der grafer med hjernebølger. Hvor man så det at, og så hadde vi en hypnograf, hvor man kunne se at man fort kunne gå ned I dyp søvn, og så fikk vi se at man da kanskje så mindre tungt, og så kanskje vi hadde noen perioder med drøm, og så videre da. Riktig. Og da tenkte jeg sånn, ja, det søvn. Ja, det jo sant, og det jo en god måte å definere det på, en veldig presis måte da vi snakker om sånn hjernebølgeaktivitet og ulike søvnfaser, men derfor der vi allerede inn I definisjonen av type av søvn igjen, sant? Du sover ikke bare på en måte. Nei. Så det jo mange, det jo en av tingene vi jobber mye med I behandling faktisk, jo hver enkelt person sin definisjon av og forståelse av når sover du. For det ganske sentralt da I forhold til noen søvnsykdommer. Jeg husker på da jeg studerte psykologi, så hadde vi en sånn lærebok I sånn generell psykologi. Har vi en sett for Gleitmann, tror jeg. Han hadde det også. Ja, brings back memories. Men I hvert fall, han skrev hele kapittelet om søvn, uten å sove. Ja. Så du så liksom kvaliteten på formuleringen på en måte dalt underveis da. Men poenget hans der da var jo at man faktisk klarte seg ganske lenge uten søvn, mens veldig mange andre, eller folk flest tror jeg ganske redd for søvn, å nei, jeg mistet en natt søvn på en måte. Ja, det sant. Mens han klarte jo å skrive et helt kapittel da. Og sånn jeg forstår det også, så jo fordi det han
at på en måte hjernen kompenserte med sånne mikrosøvnepisoder eller liknende. Ja. Stemmer det eller det bare han spesielt? Nej, det tror jeg riktig. Det også, men man har jo sluttet å gjøre sånne eksperimenter hvor lite søvn trenger alt, si, for det jo litt sånn uetisk, men jeg tror verdensrekorden i laboratoriet snakker om 11 eller 12 dager uten søvn. Det jo livsfarlig, sant? Men, ja. Men 2 til 3 dager uten søvn vil for de fleste da, gå ganske greit. Ja. Sånn, det jo ikke noe optimalt, men vi klarer det. Ja. Så det jo også veldig avhengig av hvilket lysforhold vi lever under og sånne ting. Ja, ja, ja. Sånn. Det nok verre å gjøre det i mørketiden. Enn, ja, og klart, hvis du ikke får sove fordi du i krigen, ja. Så det også andre ting som skulle si er på en måte årsaken til at du har et problem. Ja. Ja. Mm. Så det veldig, veldig, søvn jo veldig kontekststyrt også. Da. Hmm. Ja. Jeg synes, det der synes jeg så fascinerende. Jeg hadde en sånn liten periode hvor jeg leste om litt sånn ville psykologiske forsøk man gjorde på 50- og 60-tallet. Mm. Og blant annet med søvn da. Mm. Og da var det i en som ble holdt typ sånn ja, 11-12 dager. Mm. Jeg tror det var 400 timer jeg på det meste. Jeg er litt usikker. Mm. Mm. Det var en 17-åring, stakkars, som de holdt våken da. Mm. Og det de gjorde, de fikk den til å gå hele tiden. Ja. För hvis du går så är det mycket vanskeligere att sovna. Och efter jag tror det var 400 timmar så klarte den att slå han forskningsledaren i bordtennis. Mm, ja. Och då tänkte de okej, det här är inte vits ja. Men utgångspunkten var lite mer dystert för att det de gjorde de började med råttor och de råttorna de höll dem våken med att ge dem lite ström varje gång de sovna. Så till slut dödade ju alla råttorna. Och så tänkte de shit dör du hvis du ikke får nok søvn? Mm. For det er veldig viktig for oss å vite. Ja. Men det viste seg at de døde jo av hjerteinfarkt, for at de ga en slutt strøm hele tiden, og de ble så stresset av. Men du hadde jo død hvis du holdt deg våken lenge nok. Ja, og hvorfor det? Hva er det som skjer da? Den rene fysiologiske prosessen er jeg litt usikker på, men nå spekulerer jeg, men jeg antar jo i hvert fall utifra sånn bare med kunnskap om funksjonen til søvn, at det er jo hjertet blant annet er veldig hardt for, og blodtrykk da. Mm. Ja, fordi at det er noe som skjer i kroppen vår når vi søver som vi trenger. Ja, ja. Mm. Okay. Ja. For søvn er noe vi trenger. Det må vi være liksom, enige om i bunnen. Ja. Vi trenger det, ja. Og i verste tilfelle så kan du dø av det på ekstreme hvis du ikke får det. Men om du hopper over en dag eller to, så går det greit. Går det an å si det? For de aller fleste så går det greit, ja. Ja, ja. Mm. Blir du da ekstra trøtt, eller sover du ekstra lenge når du først sover? Da? Fordi det, ja. Mm, litt sånn. Hvis du har vært våken 24 timer, så vil du gå raskere inn i dyp søvn og få en kortere innsovningstid. Da. Ja, for det så. Hører jo om folk som går på amfetamin og lignende, at den blir helt slått ut. Så det er søvnbehovet, det er ikke ettervirkning av amfetamin nødvendigvis. Det er nok mest at de rett og slett ikke har sovet. Da. Ja, når stimulantene går ut av kroppen, så gjenvinner du evnen til å sovne. For stimulanter blokkerer jo evnen til å sovne. Ja. Det er mest det. Altså, du kan jo bruke stimulanter og prøve å sove, men du får det ikke til. Mm. Anbefaler ikke det. Så det er første råd. Hvis du først går på amfetamin, så sov lenge etterpå. Ja, det vil jeg. Altså, det er også en av grunnene til at man tenker at folk som bruker amfetamin har mye lavere psykoseterskel, blant annet. Da. Ja. Det er jo søvnmangel over tid, sant? Ja. Ja. Du er veldig utsatt for paranoia, blant annet. Nettopp. Ja, det tenkte jeg ikke på. Si det en gang til, for det var klokt. Det må bare få det ordentlig inn i hjernen. Nei, vi bruker amfetamin, så sover vi ikke. Da har du lavere terskel for å utvikle paranoide psykoser, typisk da. Ja, ja. Fordi terskelen går ned for du ikke sover, at det blir lett å bli psykotisk. Blant annet. Det kan være noe stoff i seg selv utløser psykoser. Ja, nettopp. Mm. Før liksom folk blir bare sånn superstresset og tror at folk som ikke får sove, at de blir psykotiske og kan dø, så tenker jeg det at... Men jeg var litt nysgjerrig på, du sa det at vi trenger å sove, og det er bra for oss. Ja. Hva er det? Jeg vil gjerne vite mer om det. Hvorfor er det bra for oss? Sånn som jeg har forstått det, så er det jo mange prosesser, altså cellefornyelse, og man giftstoffer blir på en måte fjernet, og er det riktig da? Ja, du kan si det. Det er jo fortsatt ting man studerer ganske mye akkurat der, for man ser jo at hver søvnfase har sine ulike funksjoner da. Mm. Der du har dyp søvn som sannsynligvis er det viktigste for at vi ikke skal dø av søvnmangel da. Og den dype søvn får vi typisk 2 til 3 timer av hver natt under normale omstendigheter, så den får vi i begynnelsen, for denne evolusjonen gjør nok det at vi får det viktigste først. Den er jo blant annet med på å fjerne metabolitter, eller som vi har som plakt, annerledes av hjernen, og mange sånne funksjoner egentlig. Det har også ganske sentrale funksjoner for appetitregulering, døgnrytmeregulering, blodtryksregulering blant annet. Blodtrykket vårt skal jo falle om natta, og vi ser jo at folk som har forhøyet blodtrykk om natta er jo vesentlig forhøyet risiko for hjertekarlidelser. Det er kanskje viktigere enn forhøyet blodtrykk om dagen. Ja. Ja, det.
Ja, det blant annet vi vet REM-søvn som når vi har sånn aktive øyebevegelser som gjerne drømmesøvnen vår, da har vi den kan ha det en del studier som tyder på at den har en veldig viktig funksjon i forhold til å bearbeide emosjonelle inntrykk i løpet av dagen. Mm. Så det man kaller en slags overnight therapy da. Du har god REM-søvn. Og det er jo sånn som hvis du for eksempel hadde en litt sånn opprørende hendelse i løpet av dagen, så så tror man i hvert fall at REM-søvn er med på å fjerne litt sånn komplisert da, men fjerne den affektive ladningen av minnet. Sånn at du kan huske hva som skjedde, men du føler ikke like sterkt dagen etter. Så det her med alle sikkert har opplevd det at du er i en konflikt med typisk kjæreste eller kone eller hva det skal være, og så legger du deg søv, og så dagen etter så husker du hva som skjedde. Du kan være litt muggen fortsatt, men du er ikke like intens i følelsen da. Det kan jo være at REM-søvn har en rolle i det. Og når vi vet bare for fullfør da, for jeg synes det, REM-søvn veldig interessant. Når du vet at REM-søvn er forstått ganske lett søvn, du våkner mye, og det ofte veldig påvirket når vi har søvnforstyrrelser. Og så vet vi at mange med søvnforstyrrelser får også litt sånn humørpåvirkning, at man blir litt sånn jittery, litt engstelig, sant? Litt sånn som det å være bakrus, som for øvrig også påvirker REM-søvn, alkoholdrikking. Så kan man jo tenke at det å ha forstyrret REM-søvn, som vi ofte møter i klinikk, da, at det ikke er dype søvn vi møter som er problemet, men det er gjerne folk som har oppstykket nattesøvn utover natta, da. Mm. I tillegg til at noen av medisinerne vi forskriver kan jo også påvirke REM-søvnen. Jeg vet ikke helt om jeg er enig i at man våkner opp om morgenen, og så er man ikke så følelsesmessig lenger. Det var, jeg hadde en dame som drømte at jeg gjorde noe gærlig mot deg i søvnet, så våkna jeg opp, og hun var forbannet på meg. Altså. Ja, det du drømte, det hadde ikke så mye å si. Nei. Det kunne ha skjedd. Jeg håper jo at det har vært klart å skille. Jo, det gikk i ordnet seg til slutt. Men jeg har også hørt det at hvis du har opplevd noe traumatisk, det var spesielt under 22. juli, så var et råd den fikk, ikke gå og legge deg rett etter du opplevde noe vanskelig. Ja. Men ville ikke det utifra det du sier være veldig lurt? Det kan også være sånn at søvn konsoliderer minnet. Sånn at i et traumeperspektiv, så er det jo noen teorier da. Dette er jo ikke godt evidensbasert behandling egentlig. Men det er teorier om at ved å holde folk våken, så vil du ikke konsolidere minnet så godt da. For problemet med trauma er jo veldig sjeldent at du har glemt ting. Det er jo ofte at du husker ting for godt da. Mm. Så det kan være en teori, men det er jo ikke så veldig godt forsket på egentlig det der. Jeg synes det er fascinerende at vi bruker så mye tid av livet vårt på å sove, og så vet vi så lite om det. Mm. Vi vet veldig mye om det, men det er hele tiden nye spørsmål som dukker opp. Ja. Sant? Ja. Men det som jeg ikke har tenkt på før, er jo egentlig det du sier her nå, at hver søvnfase da, har sin forskjellige funksjon. Ja. Og det viser jo egentlig hvor genial søvn er. Da. Mm. For det er, det er på en måte en ting med forskjellige ting da, som løser forskjellige problem. Da. Mm. Mm. Og som du sier, kanskje før så var man veldig opptatt i forhold til medisinering for eksempel, at folk må sove. Ja. Men så for eksempel folk som drikker for å sove eller får medisiner for å sove, de kan få innsovning, men så ødelegger det for andre funksjoner som søvn har. Ja, så alkohol for eksempel, det er mange som, det er bare begrepet a nightcap for eksempel. Det er jo for å sovne. Mange bruker jo det som innsovning, og det er jo riktig at jo mer du drikker, jo fortere sovner du. Det har vel de fleste erfart, tenker jeg, at når du kommer hjem fra byen, at det tar et lang tid før du sovner. Problemet er jo at den totale mengden av dyp søvn reduseres av alkohol, så den viktigste søvnkvaliteten din, eller søvnfasen din, da, den forringes, og så får du mer tid i lett søvn og flere oppvåkninger, og det er jo også for at alkohol brytes jo ned i kroppen, og sånn metabolske prosesser er jo en aktiv fysiologisk prosess. Mm. Så det setter jo i gang systemet, og det er litt det samme som du skal helst ikke spise store måltider rett før du legger deg av, fordi at du aktiverer systemet, rett og slett. Men der vil jo det være en sånn ting at hvis du drikker for å regulere søvnmønstret ditt, så vil du ofte oppleve at det fungerer så godt, fordi at vi er så opptatt av innsovning. Mm. Men som søvnbehandler og søvnforsker, så tenker man jo søvn som mye mer sånn komplisert sammensatt enhet, og vet at helseskadene av et sånt type søvnmønster som alkoholavhengige, blant annet har det, eller folk som drikker for å sove, rett og slett, er jo egentlig ganske skadelig for dem. Mm. Og så er det jo også sånn, hvis du spør alkoholavhengige, da er jo hva den viktigste årsaken til at du drikker. Hvis du tenker på hvilken funksjon av alkohol, så er det hyppigste, for i amerikanske populasjoner, tror jeg stemmer i Norge også, at jeg drikker fordi at jeg søv dårlig. Mm. Det er den viktigste funksjonen, jeg søv så dårlig. Og så vet vi også at når alkohol gir dårlig søvn, så du kommer på en måte aldri helt ut av den spiralen. Mm. Ja. Vi skler litt ut på definisjonen her. Men hvis vi går videre, hva er på en måte
jeg nysgjerrig på hva de vanligste utfordringene folk har I forhold til søvn. Og så begynner vi å bevege oss litt mot og hva kan vi gjøre med det? Hva kan folk hjemme gjøre uten at de trenger å komme og banke på døra di? Altså den vanligste da, I sånn klinisk forstand, det jo det som mitt. Jeg møter jo bare folk som har selvopplevde problemer av litt sånn betydelig karakter da. Men det vanligste nå insomni da, som søvnløshet sånn I sin enkle forstand. Det vil jo enten være, hvis man skal definere det sånn presist, så det jo at du har innsovningsvansker, oppvåkninger eller tidlig morgenoppvåkning mer enn 3 ganger i uka over en 3 ukers periode da. De fleste jeg har møtt dem har jo hatt det over år, sant? Men det som kjennetegner insomni og at du får en sånn og der ikke satt noen sånn grense for hvor mange timer minimum eller maksimum for å få diagnosen. Det subjektivt sånn at det din egen opplevelse å ikke få nok søvn ganske sentral her da. Så der har man ikke og det jo for at nettopp for det så store individuelle forskjeller og hvor mye vi trenger så man har funnet at det nok best å se på hvor din egen opplevelse da. Ja. Men det noen spesielle grupper av folk som sliter mer? Det typ folk som mer engstelige har også større problemer med å sove, eller det de som mye inaktive? Eller? Det ikke så lett å si at det en gruppe som skiller seg spesifikt ut, for det veldig mange grupper. Ja. Du kan si en av fire vil I løpet av livet kunne kvalifisere for en diagnose insomni. Så det jo sånn sett kaller det et folkehelseproblem da. Noe av det kan jo også handle om hvordan vi lever livet vårt, altså det at vi jobber skiftarbeid, blant annet 3-skiftsturnus, det kan jo være en kjempeutfordring for mange, særlig når vi blir litt eldre. Og man har hatt veldig mange sykepleiere I behandling, sant? En veldig høyfrekvent gruppe, så det kan være en sånn risikogruppe egentlig, folk som jobber turnus. Da. Men det jo, har du smerter, har du alvorlig fysisk sykdom, har du psykiske lidelser, det jo kjemperepresentert for søvnvansker, sant? Og, mye stress, ja, you name it. Så det veldig, veldig mange som rammer seg. Altså. Okay. Ja. Og jeg husker da du var her sist, så husker jeg at vi fikk mange spørsmål, og det kan ikke vi få nå da. Men veldig mange av spørsmålene svarte du på som kunne tyde på at veldig mange ting som folk trodde da, om søvn, ikke var sant. Riktig. Blant annet mye av de rådene du finner I aviser og sånn. Ja. Så liksom for, I forhold til det Hans Andreas sier, I forhold til råd og for folk flest da, hvis det en av fire, det jo fryktelig mange folk da, så du må nesten regne med at du får problem en gang I livet da, og hva gjør du da liksom? Jeg skulle si det vanligste rådene vi har vokst opp med alle sammen, det er jo kanskje vi har hørt litt på bestemora våre, eller vi får noen sånn tips og plukker opp noen ideer og konsepter om søvn ofte, som til dels jo fornuftig, men det virker nok ikke like godt når du først har fått et problem da. Nei. Det vanligste jo at du skal legge deg til samme tid hver dag, og du må huske å få nok søvn, og huske å hvile mye, legg deg sånn at du får nok tid til å sovne på, og hvis du ikke får så, I hvert fall ligge litt, så du får hvile kroppen. Det en del sånne antakelser som gir for så vidt mening, da, men som dessverre med på å forsterke problemet veldig ofte. Da. Det kan også være at du må ha sovemedisiner for å få det her til å fungere, at søvnsenteret ditt ødelagt, og det mange sånne antakelser folk har. Da. Så det jo det vi bruker veldig mye tid på I behandling, å gi en helt sånn faktabasert informasjon om hva søvn og litt sånn som vi snakker nå egentlig, bare litt mer detaljert. Fordi det nytt å være en sånn god forståelse for hva søvn og hva som virker før vi helt tatt gjør noe behandling. Da. For behandlingen kan være litt sånn tøff da. Krever litt. Ja, okay, men, og jeg har hørt hva den behandlingen kan ikke du si noe om det? Ja, det jo insomnibehandling. Det jo det vi kaller en kognitiv adferdsterapi for insomni. Da. Så, hvis du så googler det, så det ofte kalt CBTI. Da. Det en behandlingsform som... altså, det jo ikke en sånn tenkt og trøtt behandlingsform. Det ikke det. Vi snakker ikke folk trøtt I timen, eller det kan jo være, men det ikke meningen av det. Da. Så en kjedelig psykolog. Ja, det omgjør å være litt på. Da, ja. Men folk kommer jo ofte ganske trøtt I timen, også, så det jo ikke så vanskelig å få til det. Men det vi gjør at vi bruker en del tid på å kartlegge pasientens plager først, da, fordi det jo andre søvnvansker man kan ha også, som vi godt kan si litt om, tenker jeg. Så vi kartlegger og finner ut, det her insomni eller en døgnrytmeforstyrrelse, det en søvnapne tillegg, det smerter, sånn og sånn. Og så, når vi har gjort det og blitt enige om, det her insomni, så setter vi opp en hel time på opplæring.
För det är den kognitiva biten, det är ju att du må först vet vilka antagelser och idéer patienten har om sitt sömnproblem. Och så måste du ge en sån helt sån neutral information där du inte börjar jobba med hållningen och tankarna till patienten. Och så presenterar du behandlingen då. Och behandlingen som är den viktigaste biten av det egentligen då, det är det vi kallar en sömnrestriktionsbehandling. Som egentligen lite missvisande namn, det är egentligen sängrestriktion. För det vi gör i praxis då, det är att vi kartlägger i löp av ett par uka. Då brukar vi sömndagböcker så patienten själv som kartlägger. Nettopp för att det är deras egen upplevelse som är viktig då. Och så tränar vi dem lite faktiskt till att värdera sömn då. Vi har brukt sömndagböcker. Avtaler vi att okej, i löp av de första två veckorna som är kartläggningsfasen så ser vi på hur många timmar sover vi i snitt i löp av en vecka då. Så i den tid du befinner dig i sängen inkluderat sån eftermiddagslur och allt möjligt. Så låt oss säga att många ligger runt 5,5-6 timmar. Det är väldigt men en sån uppstyckad kvalitet så den kan ha kanske 9-10 timmar i sängen totalt sett då. Så det vill säga att 50% av tiden i sängen sover de inte. De ligger bara och irriterar sig egentligen. Det första vi gör då är okej. Du sover 5 timmar i snitt. Det visar dagböckerna dina. Då ska du välja det tidspunkt du må stå på som är fast var dag i behandlingsperioden som är typiskt 6-8 veckor. Och så ser vi vecka 1. Då ska du låt oss säga att du ska stå på 7 då. Då måste du göra det helgen och så står du lägger du dig klockan 2. 5 timmar för det sängen. Och redan där då börjar du att skena med patienten för han blir lite rädd och ängslig och bekymrad sånt för att det här kommer att gå skickligt gärdigt. Men vi vet ju att det är något som heter sövntryck som är att från du vaknar på morgonen så börjar du att bygga något som heter sån adenosin i kroppen som är sån sömnkemikalie då som gör att du blir efterhvert så blir du trött nog före det sidan så det kan vara första dagarna vanskliga men så börjar du att sova. Och då vill du också ofta se att tiden du brukar i sängen är mer förbunden med sömn också så att när du sover cirka 85% av tiden i sängen eller mer i snitt i löp av en vecka så kan du lägga dig för exempel 20 minuter tidigare nästa vecka. Men du står fortsatt upp samma tid alltså du bygger på något sätt gradvis mer sömn och lägger dig gradvis tidigare då men du måste gå sakta fram. Den första veckan är ganska tuff då för där kommer det ju det är en paradoxal intervention egentligen där det kommer massa folk till oss och säger jag sover väldigt lite jag tränger hjälp och så säger vi var mindre i sängen och sånt så då måste du verkligen förklara varför det här är en god idé. För det kan ju virka som tortyr egentligen sånt. Jag syns det jag har hört om det förr jag syns det bra att se det här kämpartiet. Men det vi säger alltså som skulle säga psykologi generellt då är att väldigt mycket behandling kräver ju för det första att man brukar auktoriteten sin som fagperson och säger hör på mig nu. Och det är många psykologer är inte så glada i det egentligen. Och punkt två, detta här är ju en det är ju någon quick fix då. Det kräver ju självdisciplin och fullföring och tro på metoden. Så det är kanske grunden till att folk kanske hellre spör okej, hör vad du säger, ge mig den pillen istället för. Jo, men alltså eller jag går tillbaka sovmedicin har helt klart en fördel, det virkar raskt. Alltså det virkar där och då, du får det nå den kostnadseffektiv tillnärmning som du kan göra i allmän praxis och det i många situationer så är jag väldigt för att bruka sovmedicin också i akuta kriser eller när det är väldigt mycket stress. Det är inte då vi gör den här typen av interventioner som jag snackar om, vi gör det när ting är kroniska och vart över tid. Men jag vet att det är många som brukar melatonin. Ja. Är det nog tänker du? Du nämnde det att det kan vara uheldigt med sömnmedicin. Ser du på det som okej eller är det? Nej, melatonin är lite annorlunda för att det är ju inte så någon upplever det lite sedärne, men det är ju inte avhängighetsskapande. Det har väldigt lite biverkningar förbundet med som vi är känt med i alla fall. Och så är det ju så att utfordringen med det är att det är sällan väldigt god effekt på insomni då. Ja, men jag bara tänker att hvis folk upplever det som viktningsfullt, det ödelägger inte sövnen. Nej, det ska det inte göra. Spännande. Vi jobbar nu. Bra, det syns det är spännande. Vi börjar att gå mot slutet allerede. Är det någon andra? Jag satt och tänkte på det där, men vi startade ut med att säga att hvis du inte får nok sövn så dör du. Sven, hur många känner du som har dött av mangel på sömn? En 10-12, nej då. Nej, jag känner inte. Jag har aldrig hört om någon eller. Nikolaj, känner du någon som har dött av mangel på sömn? Åh, hoppas inte du säger ja då. Nej, men det finns en väldigt sällan sån tillstånd som kan plötsligt debutera där du får mista ämnet och sova dem dör i löpande månader. Här prövar jag att roa ner. Det är en väldigt sällan tillstånd som plötsligt kan uppstå, en neurologisk tillstånd. Det sker aldrig. Går så bra. Ja, det går väldigt bra. I
forhold til, fordi dette her et sånn tema vi kunne snakke ja. Fryktelig mye om, og som du sier, det mange andre tilstander, og vi har ikke snakket så mye om drøm, egentlig. Nei. Men du nevnte i starten en bok. Ja. Men hvis du tenker som så, er det noen slags ressurser der folk kan få en sånn overblikk om, for eksempel den, jeg regner med du kan bare google på den CBTI-en, men i forhold til sånn praktisk, hva gjør jeg hvis det begynner å lugge i søvn, liksom? Går det an å... Bor du, altså det kommer litt an på hvor du bor i Norge, for det er jo litt tilfeldig organisert søvntilbud i Norge, dessverre på akkurat det her, da. Så kompetansen på CBT er jo ikke, det er jo ikke en veldig vanskelig metode å gjennomføre og lære opp folk i, men det er litt begrenset hvem som tilbyr det systematisk, da. I Trondheim så har du søvnklinikken, vi har det, så har du Bergen, har du Bergen Søvnsenter, Bjørn Bjørvatn og dem, da, som de har blant annet skrevet veldig gode bøker om det, så norsk litteratur anbefaler virkelig nettopp. Dem, da. Ja, Bjørvatn. Ja. Ja. Flinke folk. Ja. Supert. Vi er klokka tikker ned. Det var i hvert fall en prat om søvn med deg, Nicolai. Kjempebra at du kunne komme. Vi står nå på her da, og har de her så regelmessig. Vi har dem på litteraturhuset, og det vil være mulighet å komme som publikum og se det live. Vi har en Facebook-side. Gå inn og like og kikk. Der legger vi ut arrangementene våre, men også podcast-episodene våre, for det som skjer er at vi tar lyden av det vi har snakket om her nå, og legger ut som podcast. Hvis du ikke synes det er så stas å se ansiktene våre, så kan du bare høre stemmene våre. Veldig greit. Greit. Til neste gang. Takk for oss. Ha det bra.